året. Hvorfor det? Fordi på grunn av klimaendringene så det veldig mange mennesker som dør av flom og tørke og andre klimaendringer rundt omkring I verden. I'm here on behalf of my people and my country. And we see that Copenhagen during conference of parties of the UNFCCC will be our last hope for survival. And that really puts us in an urgent situation to urge the world to act in order to save us. Først og fremst så handler klimaendringene ikke om isbjørnene og snøhvite vidder I nord. Men det handler om at mennesker I dag dør på grunn av menneskeskapte klimaendringer. Det kommer til å dø mange allerede med det utslipp og den temperaturstigningen vi nå har. Og det kommer til å dø mange flere hvis vi ikke får ut av endring. Hva tenker du om at det fattige som rammes hardest av klimaendringer? Det vel det som I alle situasjoner, at det, når det et land, så rammes de aller svakeste. Hva tenker du at vi må gjøre med det? Jeg tenker at vi må gjøre noe veldig fort. Vi kan gjøre to ting nå. Det ene at vi kan underskrive på underskriftslistene som skal gå fra ikke bare Norge, hele Europa. Vi organiserer dette globalt. Og så kan vi allerede nå I dagene og ukene som kommer bidra økonomisk. Gjennom Kirkens Nødhjelps fastaksjon til å finansiere miljøtilpasning, klimatilpasning på grasrota og sånn sett bidra til å løfte noen mennesker både ut av fattigdom og til å forberede seg på klimaendringene.